Ja, jo, men ja visst, det tar jo en hel del tid, helger og netter. Men det har vært bra, veldig, veldig bra for han at han har funnet noe. Alle vi er egentlig veldig positive at han endelig har funnet noe som han synes er meningsfullt. Så vi er egentlig veldig positive. Men det er klart, han tar jo det virkelig alvorlig, og det er typisk min lille Terje.